det som er så rart nå i den her foreningen her, jo det at det er bare jenter. Det er bare damer som møter opp når det er noe. Vi er et fåtall av guttene som er her. De liksom skygger unna bestandig. Men gitt hvor de er henne, og knager og syr. Nå er jo jeg som går ned igjen. Og der er faktisk på alle de her. Der sitter de her nede og klager og syr. Og spør du, skal du ikke være med i foreningen? Skal du ikke drive med eldrepolitikk? Det gjør de aldri. Det er helt forferdelig. Tenk at, og sånn er det, jeg har vært leder av eldreutvalget i fagforeningen også. Og det var akkurat det samme. Jeg prøvde å innkalle et sånn allmøte i forbindelse med pensjonsordningen. Hva som kom? Jeg var Nold Martinsen. Det er ikke noe å si på oss, men det var vi to guttene som kom. Resten var ikke det. De brydde seg om det. Men flere av de som er her, de møter opp alt. Så det er en tragedie. Og jeg vil ikke, selvfølgelig ikke som han Ole da, si at det er damenes skyld at det er så mye løgsoen jeg har med så. Men som jeg sier at jeg håper det at vi klarer å få frem budskapet til pensjonistforeningen, slik at det kommer også mange menn og er med. Det er helt for det er tragisk at det er sånn. Apropos det, så husker jeg at jeg drev mye i båtforeningen, jeg og han, Berge Hansen. Og da var det jo slik at vi laget eldreturer. Det var bare jenter som kom. Det er jo en 30 år siden. Ja. Jeg tenker på, for i oppslutning det av menn, men se på de her politiske, eksempelvis kommunestyret. Der stiller guttene opp. Det er lite jenter fra Arbeiderpartiet som er med der. Og de her guttene, det er jo sånn i 40-50-åringer, tror jeg ennå med 30-åringer, som skal ha sagt det. Men tusen takk, jenter, og tusen takk, Pernille, for hva dere har vært og hva dere er.